Hei, jeg tror at jeg kan søve hver første kandidat for Iblant KrF. I år er det valg, og da kan du følge med og bestemme hvem som skal styre Iblant de neste 4 år. I denne serien så har vi Iblant KrF presentert oss hvordan vi mener at Iblant kommune fortsatt skal være et godt sted å bo de neste 4 år. Vi vil søke på fullbarende hagedekning til alle som ønsker det. Vi vil sørge for en skole der elevene står i sentrum, med fokus på læring og trivsel. Og vi vil sørge for en god eldreomsorg. Hvis du er enig med oss i dette, så håper vi at du vil gi oss din stemme. Godt valg!